I dag skal vi drepe katter, men ikke sånne katter som du tenker deg til. Neida, det blir en annen video. Jeg liker litt utfordringer, så derfor tenkte jeg at vi skal gå inn i The Hunter og drepe alle de store kattedyra de har. Og det, oh boy, det blir en vanskelig oppgave. Vi skal drepe bobcat, vi skal drepe lynx, vi skal drepe fjelløve, vi skal drepe løve, vi skal drepe tiger, vi skal drepe snøleopard. Og alt skal skje i den videoen her. Så vi hopper rett i det. Nå drar vi til Afrika, til Virunga Savanna. Der skal vi finne løven. Let's go. Jeg tror at det området her har løver. Når man skal finne de der langhåra drittkattene, så må du være jævlig på. Hør her nå. Hvis du bruker mesteparten av tiden din på Fortnite, så kommer du aldri til å finne en løve. Kom hit, fisketryne. Hva er det? Vi har en hoppende idiot. Skal jeg bare vise dere aimen min? Se der. Så flink er jeg. Rett inn i lunga. Nå har jeg vist dere at jeg klarer å sikte og skyte akkurat det jeg vil. Så nå skal vi finne løva. Jeg liker ikke å gå rundt i det gresset her. Det eneste gresset jeg liker å gå rundt i. Det farlige med løva er at den også jakter på meg. Så jeg må være forsiktig så den ikke dreper meg. For mest sannsynlig ser løva meg før jeg ser den. Det er en løve! Cirka 140-200 meter unna. Jeg må være jævlig forsiktig nå. Den er rett bak de trærne der. Nei, den flykter! Ok, den der jakter vi på. Den har gått den veien her. Dette er nok en annen løve igjen. Her har vi en mann. Der har vi en. Den er min. Den er min. Det der er en jævlig bra løve. Se nå. Jeg skjøt i blinde der. Fuck, det var ikke bra. Men det der var en dritbra løve, og jeg tror det var bra skudd. Fisketryne, finn han. Hvor er du, store løvemann? Se på det der. Jeg traff en vital. Gjennom træra. Der ligger den. Mitt første dyr. Der er en steike. Se på den der. Se hos verden der. Ja da. Veldig bra. Vet du hva? Jeg skal klappe deg for det der. Rett i høyre lung. Se på det der. Gjennom et tre. Boom. Første kattedyr er slakta. Så nå går vi videre på kattedyret ikke har skutt før. Bobcat. Og for å finne den så drar vi til Rancho del Mayo, eller noe sånt. Jeg har aldri spilt der før. Vi går den veien der, mot det store drikkevannet. På vei mot drikkevannet så fant jeg et uskyldig lite dyr som skulle smake på kulene mine. Oi, se på den! Altså, jeg kan jo skyte den da. Den ene, liksom. One shot. Skjøyte han jævlig bra. Lever og lunge. En miner. Jeg skjøyte nettopp en miner. Så fikk jeg plutselig noen lydproblemer, men mens jeg prøvde å fikse opp i det, så hørte jeg et brøl. Og der var bobcatten. Jeg tror han liksom er rett oppi her, men det er umulig å se han på grunn av alle de der buskene her. Selv om lyden er helt fucka, så klarte jeg å høre at fisketrynet... Vent, jeg må forklare. Fisketrynet, det er hunden min. Men fisketrynet begynte å knurre, så det betyr at det er et eller annet farlig i nærheten. Og det må jo være bobcatten. Der er han. Nå bare venter på at den skal gjøre noen feil og pike over kanten, så jeg kan skyte han midt i innvollene. One shot han. Gold. Nydelig. Åh, se hvor fin han er. Se hvordan jeg skjøyte han gjennom ryggraden. Og så lett som det, var det kattedyret der også. Slakta. For å ta neste kattedyr må vi til litt kaldere strøk for å finne lynxen. Bli med meg inn i Medved Taiga National Park for å finne denne lille lyskye dritten. Alright, lynx i lynx. Fisketryne, er du klar? Jeg er veldig klar.
Dette blir en koselig jakt, faktisk. Her har jeg jo skutt og skutt og skutt og skutt og skutt og skutt. Så jeg tenker vi bare går mot det huset der. 1,4 kilometer, skyter alt vi har på veien. Kanskje vi får noen bjørner her også? For det pleier å være jævlig mye bjørn her. En ting som er bra her, fisketryne, er at det er elg her. Og elg, det er et av mine favoritter. Vi løper til vi hører noe. Finner vi noen spor, så tracker vi. Hva er det? Det der er ikke en forbannet dritt. Hvor er du, lille kattepus? Pss, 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 pss. Warning call fra et forbannet reinsdyr. Vet du hva? Du skal smake på egen medisin, du. Det var mitt warning call. Hold deg unna meg. Jeg er ikke her for å jakte på deg, men hvis du fortsetter med de lydene... Ja, flykt, du. Hvis jeg ser rauholdet på en bjørn nå... Tro det eller ei, men jeg så rauholdet til en bjørn. Det er en albinobjørn. Nei. Jeg prøvde å snike meg fint innpå for å få et bra skudd på den her, men sytinga til fisketrynet skremte den bort. Fuck! Det var et dårlig skudd. Det var et jævlig dårlig skudd, og den er dritrask. Men, fikk han den? Blom. Det var bare en blom. Vi får se om vi finner en lynx til det vi er ute etter. Og det ser faktisk ut som at lynxen er etter meg også. Hun er min. Rett bak toppen her. Og den prøver å pare seg. Jeg håper bare den ikke misforstår meg og tror at jeg er en gaupe. Eller en lynx. 40-50. Nå kommer vi på en liten topp her. Der får vi den. Det var perfekt skudd. Gikk ned med en gang. Se på det der. Left lung, right lung. Se på det. Jeg snittet hjertet på den. Det tredje kattedyret er slakta. Neste firebeinte pusedyr, det er fjelløva. Og den befinner seg i Silver Ridge. Den befinner seg i Silver Ridge. Silver Ridge Peaks. Klarer jeg å utgyte noe blod i denne fine naturen? La oss se. Oppi her en plass. Det her elsker mountain lions. Hadde jeg vært en fjelløve, så hadde jeg gjemt meg blant trærne her. Uheldigvis for de, så er det en mann med et alt for høyt kaliber som er på vei inn i huset ditt. Det kommer ikke til å være kjøttet i en gang igjen av denne greia. Jeg er på vei opp i fjellet der, og plutselig er jeg midt i stua til fjelløva. Hva er det? Der er han! Jeg fømlet noe jævlig. Jeg hittet den ikke. Selv om jeg ikke hittet den, så klarte jeg å skremme dem og vise dem hva som skjer når jeg først finner dem. Og gjett hva? Jeg fant soverommet. Her restet de mellom 9 og 12. Ok. Very fresh. Ok, vi har veldig ferske drittspor. Jeg må opp i fjellet. Jeg må opp i høyden. Men vi har en handløve også som går nedover der. Hold øynene åpne nå. Ser dere så mye som en busk beveger seg, så skyter vi. Så det kan jo være det ligger noe rett oppi her og lusker liksom. Sov og søtt. Jeg elsker livet mitt, det er bare en fjelløve som... Anne Fred og ingen fare, og er ingen naturlige fiende oppe i fjellet her. Kanskje bjørn er litt skumle, men... Så kommer jeg og skyter den. Vi lister oss og still på tå, for vi skal ut og skyte fjelløve. Den ble det beste far å synge for meg, husker jeg. Ligger nok rett nedi her. Kjeft. Igjen begynte fisketrynet å knurre, og det betyr at fjelløver mest sannsynlig jakter på meg. Der ligger hun.
katten er alert. Fisketrynet holder så jævlig kjeft. Den lå stille og rolig der og ventet på å bli skutt. Men jeg begynte å bli utålmodig, og da gjorde jeg noe dumt. Hvor er det? Hvorfor gjorde jeg det? Jeg fikk panikk. Faen! Det var fisketrynet sin skyld. Det der tror jeg var et ganske valid skudd. Jeg er litt usikker på om jeg traff den bra, men det så sånn ut. Så når jeg tracket den, så hørte jeg et eller annet som sneik seg inn på meg. Der! Der har vi den. Ja da. Der ligger den. Det var faktisk en silver, ikke dårlig. Veldig clean skudd. Da har vi kun tigren og snøleoparden igjen. Og med det så var det fjerde kattedyret slakta. Nå begynner det å bli farlig her, for nå skal vi til Sundarpatan og slakte en tiger. Og ikke er tigeren bare vanskelig å finne, men den er også livsfarlig og dreper deg når du minst venter det. Så la oss gå dit. Jeg vet nøyaktig hvor tigrene befinner seg, for jeg har skutt tigrene de her før. Dit går vi, så jeg er ganske sikker på at vi møter en tiger på veien. Vi får ut firehjulingen, og så skal vi kjøre gjennom fiendtlig territorium, skyte alle dyr vi ser på veien. Jeg har en følelse at vi finner en tiger på veien. Hvis det parkerer ATV-en her, og går resten, så har vi sjanse til å skyte dyr som er i nærheten av waypointen min der. Det var ikke noe tiger der, men det var noe annet som så meg. Mating call på en water buffalo. 200 meter unna. Jeg skyter den om jeg får clear skudd. Men bøffelen hadde andre planer. Faen, du. Den er faen aggressiv. Det er ikke bare tigeren som er livsfarlig her. Det er bøffelene også. De er faen aggressive. Skal han ta... Løp inn i buskene for å hente backup. Oh, fuck, jeg skjøt midt i trynet. Den skulle til å ta meg. Den dreper meg. Oh, fy faen. Jeg driver... Jeg blir faen... Au! De er faen meg etter meg, begge to. Dau! Dau! Der kunne jeg ha daua. Jeg skjøyd nettopp en miner. Ja, ja. Angreper du meg, så er du ikke trygg uansett. Kjønn holdt jeg på å si. Har vi en her også? Jeg skjøyte en right lung på begge skudda, faktisk. Det var en silver. En femmer. Den der kunne faktisk vært ganske god. Det er alt for mye aggressive dyr her. Ok, lock in. Nå er planen å sjekke ut alle drikkevannene rundt meg. For på en av de plassene så må det være en tiger. Og der tok jeg ikke feil. Jeg har et vann rett over der. Faen ikke noe tigre her heller. Det verste er at når du jakter på tigre, da finner du det ikke. Men hvis, jeg lover dere, hvis jeg hadde bare jaktet på alt mulig, da hadde tigren bare løpt ut. Det var kanskje ikke noe tigre på det første vannet, men se hva jeg fant på det andre. Vær så snill. Hva er det? Nå er jeg nødt til å gå veldig forsiktig, for hvis tigeren hører så mye som en kvist knekke, så løper den.
Jeg tror ikke jeg hadde trengt andre skuddet, men jeg tok ingen sjanser her. Ok, første skuddet mitt var faktisk perfekt. Det kan være andre skuddet mitt ødela. Det var en bronse, faktisk. Andre skuddet mitt, skjøt røya. Første skuddet mitt, perfekt penetrering. Ding dang dong, gå og hent pakka. Neste kattedyr har blitt slaktet. Nå, mine damer og herrer, nå begynner det å bli spennende her. Vi skal nå ta det siste kattedyret på lista, snøleoparden. Det er svært få spillere som har tatt det her kattedyret, og jeg vil være en av dem. Vi er fortsatt på Sundarpatan-mappet, men vi må bare opp på de høyeste fjellene for å finne det her dyret. Det jeg vil gjøre nå, vi må opp i fjellet her. Her er det mye dyr jeg aldri har sett før, så vi må bare gå oppover, fordi snøleopardene er i områder rundt her. Og finner jeg noe annet bra på veien, så skyter vi det, det kan jeg love deg. Vi skal den veien der, vi er faktisk ikke så jævlig langt ifra. Men som sagt, ser jeg et bra dyr på veien, så slutter det å puste. For jeg kommer til å montere en kule inn i kroppen. Veien er hard, men han kommer frem til slutt. For han har ett mål i hodet sitt, er å skyte det vakreste dyret på planeten. Snøleoparden. Slik at han kan lage teppe og henge hodet opp over peisen og se på den dag mens han tar seg røyk og drikker whisky og si «Jeg skjøt det vakre dyret der. Jeg enda dets liv.» Oi, vi har nye type trær her. Vi er et nytt territorie. Hva er det vi sa? Og vi har en blue sheep. Se på den. Skal vi skyte den? Nei, jeg får ikke bra skudd der. Jeg gidder jo ikke det. Hør på lydene her oppe da. Det er noen dyr her oppe som jeg ikke aner hva er. Oi, vi har en tibetansk foks. Og du, det her minner meg om norske skoger. Faen, har vi gått fra India til Norge, eller? Vi har spor. Jeg lurer på hva slags spor det her er. Hva i helvete kalte du meg? Det er bæsj. Dritgammel kaninbæsj. Ok, nå begynner vi å komme opp i fjellene her. Men... jeg tror vi fortsatt må komme. Vi skal vann opp på det fjellet her borte. Vi vil jo finne snø. Hva er det? Det er ni legendary jakk. Det er det første legendariske dyret jeg har fått. Eller sett noen gang. Det her er sjeldent. Nå er det jævlig viktig at det kommer meg nærme nok. Ikke mister den. Og at det treffer jævlig bra. Der er han helt alene. Fisketryne, du skal faen ikke skremme han vekk. Når jeg er på toppen av den lille bakketoppen her, så skyter vi. Og han prøver å parre seg. Han prøver å parre seg med meg. Han kommer faktisk nedover her. Hvorfor går den rett mot meg? Nå har vi den. Nå har vi den. Ja da. Et nydelig skudd og et dårlig skudd. Første skuddet var jævlig bra. Der ligger den. Å, det var en gold. Å, det var nesten diamond. Ok, det var andre skuddet mitt som gjorde det bra. Jeg klarte å skyte mitt første legendariske dyr, men vi har noe annet vi jakter på. Det spawner bare 10 snøleoparder på hele mappet. Det er aldri mer enn 10 om gangen. Hvis det skulle ha sjans til å finne snøleoparden, så måtte jeg begynne å klatre opp i fjellet. Og jeg gikk rundt i nesten 2 timer bare for å lete etter spor, uten noen hell. Åh, nå føler jeg det. Det her, folkens, det her er hjemmet til en snøleopard. Stol på meg når jeg sier det, at her i nærheten, så lusker det en snøleopard. Det var noe her. Åh, det var en jakk. Faen. Jeg begynte å bli veldig sliten for å ha det holdt på såpass lenge, så nå er det på tide å lukke ekstremt inn her. Ok, Bart må faen. Nå må jeg lukke inn noe heil på. Jeg satt meg på firehjulingen og satt fart mot det stedet det er størst sjans for å finne snøleopard. Og det var en lang reise opp bratte fjell. Og til slutt var det for bratt for firehjulingen min, så jeg måtte begynne å klatre til fots.
Og halvveis opp fjellet så finner jeg noen viktige spor. Her er det noen tracks. Vi har funnet sporer til snøleoparden. Men snøleoparden var god til å skjule de sporene sine. Har jeg mistet sporene den allerede? Vi satser på at den har gått nedover hit vi skal. Men jeg klarte ikke å finne sporene igjen. Snøleoparden var long gone. Fuck, det var trist. Vi var så jævlig nærme. Men plutselig så får han noe håp. Jeg tror ikke snøleoparden er aggressiv, så den kommer til å flykte så fort den føler meg. Og her var den. Vi har den. Vi har den. Nå er det veldig viktig at jeg sniker meg innpå så forsiktig jeg kan, for jeg har ikke lyst til å gå rundt i 3 timer til for å finne sporet. Jeg gjorde alt riktig, men det var et eller annet som skremte den, så den sa kursen opp i fjellet. Så jeg fulgte etter fotsporet. Nå må jeg være nærme. Og det var nesten umulig å komme seg opp uten å lage lyd. Men jeg nærmet meg leoparden nå veldig. Ok, 150-200 meter unna, så den går et stykke vekk faktisk. Kommer jeg meg bare rett opp her nå, håper jeg. Men, der har vi den. Der var den. Nå har jeg bare én sjanse til å treffe. Hvis ikke, så kan jeg bare si takk og farvel. Jeg fikk han. Det var en til borti der som var større, tror jeg. Men, jeg tror det der er den jeg har tracka i en evighet nå. Der ligger den. Det var en silver. Skjøyten. Ok, bra skudd. Nydelig. Vi klarte det. Vi klarte det, faen meg. Boom, ferdig snakka. Siste kattedyr slakta. Ja, det var nok for meg. Hva vil du at jeg skal gjøre neste gang? Legg igjen en kommentar. Lik. Jeg synes det var veldig gøy å filme denne videoen. Synes du den var gøy? Si, jeg synes det var kjempegøy. Dere driver alltid og lurer på hva skjer med RP. Det kommer RP bare. Vet du hva? Jeg gidder ikke å si hva som skjer med RP en gang. Se videoene mine, så finner dere ut av hva som skjer. For jeg pleier å si det i videoen. Ha det bra.